Hei alle sammen, og velkommen tilbake til en helt ny video på her på min kanal i dag. Nå skal jeg bare si en liten ting her. Forrige uke, altså ikke bestemt på fredag da, men i forrige uke, på forrige fredag, da møtte jeg faktisk, se hva han heter da. Han heter Jottersen. Og han møtte jeg på butikken i forrige uke, på Meny Søndersjø, der som jeg jobber på KH der. Så der møtte jeg han der kule Jottersen, vet du. Så det var jo, jeg lagde video, bare en liten kort video. Jeg lagde det på TikTok også, men nå skal du få se at jeg møtte Jottersen, at jeg møtte han. Jeg filmet faktisk, og så tok jeg en selfie med han. Så jeg skal legge det ut på Facebook. Og det er ganske kult, ikke sant? Ja! Så da, ja. Da skal dere få se en video jeg lagde med Jottersen. Så det... Håper du synes det blir bra. Tusen takk for at du så på. Se, bare vet litt. Halla, Jottersen! Halla. Halla, bro. Nei, bare si det. Ja, der så du meg møtte Jottersen der. Så det var veldig, veldig hyggelig. Jeg tok en selfie med han, og jeg gjorde alt det der greiene. Så det var veldig, veldig gøy, faktisk. Det var litt interessant faktisk. Det var jo litt stas å gjøre det, og så var det jo ganske kult at jeg kunne gjøre noe sånt nå. Det var jo litt overraskende. Jeg visste ikke at han var på butikken engang. Jeg visste ikke at han dro til Larvik, men han pleier jo å dra til Larvik noen ganger da, men ikke så ofte. Men da ønsker jeg deg en fin helg og en fin desembermåned fortsatt. For det er jo desembermåneden. Ingenting, må kose seg med det. Så tusen hjertelig takk for at du så på en sånn video som det her. Tusen takk for at du så på. Ha en fin dag videre. Ha en fin dag, folkens. Ha det bra.